Hei, Aja. Det var jo han kompisen som jeg snakket om. Hei, Aja. Steinar Dahle, hyggelig. Hyggelig. Ja. Nei, altså, jeg kan si veldig kort om meg selv her da. Jeg er jo fotballagent, og jeg jobber jo da med kjøp og salg av spillere, ikke sant? Spesielt mot det internasjonale markedet. Så spørsmålet til deg, det sånn, er du sånn at du kan holde litt på hemmeligheter, sånn at det ikke lekker ut av dette rommet der, det vi snakker om? Ja, selvfølgelig. Og du er vel interessert i å tjene penger, går jeg ut fra? Jo, men det er jo ikke, altså, jeg tenker jo utvikling for penger, selvfølgelig. Ja, men du er også opptatt av å, altså, pengene her er også litt viktige, er det ikke det? Det er ikke det som, altså, hvis jeg begynner å tenke penger, så blir det blir feil fokus, så det er... Altså, helt konkret, jeg har jo en del kontakter, spesielt i Afrika, og det jeg tenker da, det er at du kan bli med meg ned til et lag nede i Ghana. De ser deg an, og de ser at du er god. Jeg vet at du er mer enn god nok til å spille på det laget. Ja, nei, jeg må tenke på det. Jeg kan ikke ta øvelsen her nå. Nei, men pakka er ikke ferdig, skjønner du. Nå skal du lytte. Det vi gjør da, det er at de synes at du er god. Så signer vi en kontrakt med deg. Mm. Så sier vi at du må tilbake til Norge. Mm. Men du reiser ikke ned igjen. Ja, ok, så jeg skal ned der, og så signer du kontrakt, og så skal jeg bli her, liksom. Så sender vi en lookalike til deg, ned til Ghana, som spiller helt ræva. Han kan ikke spille fotball. Mm. Det laget da vil ikke ha den spilleren, men det ser ikke forskjell. Tro meg. Ja, men hva er poenget, liksom? Ser du ikke poenget her? Jeg er opptatt av å spille fotball i trygge omgivelser i stedet for å reise rundt og holde på sånn. Ja, men han skal sende meg ned til... Først så var det Afrika, da. Så skulle jeg spille for en klubb, og han hadde sett meg, og det kom sikkert til å bli dritbra. Så ville de signere kontrakt og sånn, og så skulle han bare sende meg tilbake igjen hit, og så skulle han sende ned en som lignet på meg, da. Men de så jo ikke forskjell.